Festspillene I Bergen anno 2010 ble presentert I dag med flere smakebiter fra årets program. Fjorårsutgaven ble kritisert for å være sær, men I år vil festspilldirektøren nå ut til folket. Skrekk og fryd, eller skrekkblandet fryd, det finner man I sirkus, det finner man I eventyr, det finner man I musikk, det finner man I dans. Etter fjoråret ble festspillet skylda for å være for lite folkelege. I år ble det både sirkus og akrobatikk. Og den tradisjonelle åpningsforestillingen ble flyttet utendørs. Men direktøren avviser at de tek grep på grunn av kritikken. Du brukte også et begrep folkelig. Det vanskelig å forholde seg til, synes jeg. Men hadde kravet om at det skulle komme veldig mange flere, eller mest mulig mennesker på festspillene, så hadde programmet sett helt annerledes ut.